Det siste som gjenstår nå, det er å lage håndtaket. Når vi skal lage håndtaket, så må vi igjen kikke litt på tegningen. Da ser vi at vi må klippe en plate som er 200 mm lang, og så er den bare 35 mm brei. Og så må vi sette av på høydeliseren vår. 25 og 25, det blir 50, og samme på motsatt side egentlig. Her viser da håndtaket ferdig risset opp. Vi må legge merke til at vi må sette av høydene 25 og 50 på begge sider på grunn av knekking av håndtaket vårt. Nå skal jeg brette den kanten helt rundt og klemme den flat, og årsaken til å gjøre det at håndtaket blir mye bedre å holde i. For å få til det, så må jeg stille undervangen min ned, slik at den blir cirka to ganger platetykkelsen, og det ser jeg ved å legge den oppå, og så ser jeg at jeg har stilt den langt nok ned. Lenger enn det klarer jeg ikke bøye. Legger under der. Så bruker jeg bare overvangen til å klemme den helt ned. Da har vi gjort samme jobben på begge sider, og den ser slik ut. For at dette skal bli ekstra pent nå, så kan vi da bruke en hydraulisk presse og presse de kantene helt ned, som gir en ekstra fin fasong på håndtaket før vi begynner å knekke opp. Så nå er det viktig å passe på at undervangen ligger så langt nede, slik at det får plass til to platetrykkelser. Starta med å legge den kanten her opp der, og begynne med den innerste av strekene mine, altså den som er 50 mm, og så klemmer jeg den ned på streken der. Så bøyer jeg den 90 grader opp. Tar den ut, og nå ser dere hvorfor det var viktig egentlig også streke på begge sider. Nå ser jeg at nå skal jo den peke den veien der, så da må jeg legge den inn den veien der. Klemmer ned på strek nummer 25, altså 25 mm, og så bøyer jeg den opp, så den peker 90 grader, slik. Inn til 25 der, og så klemmer vi fast der. Så bøyer vi den 90 grader opp sånn. Tar den ut. Og nå, for at dette her blir riktig nå, så må jeg bøye den der etterpå. Men nå får vi samme problemet når vi knekte lokket, at vi må ha et avstandsstykke der, så ikke vi ødelegger den der sånn. Her er det jo litt viktig at vi plasserer håndtaket slik at den kommer midt på, både i lengderetningen og bredde her. Og da bruker vi bare en linjal, og så plasserer vi den sånn som det ser ut at den står riktig, og så tar vi den finjusteringen med linjalen. Nå klemmer jeg den fast der, og så risser jeg rundt på den ene siden min sånn. Da plasserer vi håndtaket på de ristene som vi ristet i sted, slik, og så punktsveiser vi det. Sjekk en gang at det ser rett ut. Hvis dere vil, så kan vi forsterke de hjørnene litt ved å klippe ut fire små plater som vi knekker i 90 grader, og målet på de platene er at de er 18 mm brede og 30 mm lange. Så knekker vi i 90 grader slik at det blir 15 mm på hver side, som vi punktsveiser i hver hjørne egentlig, hvis dere vil det.